Men ja, veldig kjekt. Jeg var en av de tre som rekte opp hånda som ga til kjenne for at det var første gang jeg var her, eller er her på denne her inspirasjonshelga. Og det er jo fantastisk. Det har vært veldig kjekt bare med det kveldsmåltid vi hadde nå i stad. Sitte og bli litt kjent med noen og kjenne på det at vi har begeistring, vi har forventning for denne helga. Det å kunne komme sammen som frelste syndere, for det er jo det vi er. Men komme sammen om han som er vår frelser. Han som er vårt håp, og bli inspirert i troa på ham. Og bli inspirert og bli bevart i denne troa. Denne troa som blir prøvd veldig i vår tid, i vårt land, der det er veldig mye som skal rokke ved det sentrale grunnvollen i vår tro, evangeliet. Vi ser hvordan det blir utvannet, evangeliet blir utvannet både her og der. Både blant unge og eldre. Så desto viktigere er det at vi kan komme sammen som i en tid som denne, for nettopp å samles om han som har frelst oss, som vil bevare oss, og som en dag vi skal, jeg synes det er så flott, det som David skriver i salme 17, vers 15. Og en dag så kan vi bare overføre det for vår del, at en dag så skal vi mettes ved synet av hans skikkelse. Den dagen vi ser herlighetens konge, så skal vi mettes ved synet av hans skikkelse. Og det er en forventning vi har, og nettopp med sånne helg som dette her, så kan vi kjenne på en inspirasjon og en glede. Men det er også bare å kjenne at ikke vi ikke er alene om denne troa. Denne troa som er en dårskap for de som ikke tror det, men for oss så er det en Guds kraft til frelse. Kjære Jesus, må du bare være med nå, Jesus, og gi meg å tale som ditt ord. At ikke jeg skal bare dele noen tanker, men jeg skal dele ditt ord. Jeg bare ber om at du må være med, og at du må få fram det du vil ha fram, og at vi kan bli styrket i troen vår på deg. At vi kan bli trøstet i troen vår på deg. Det ber deg om, Jesus. I ditt navn. Amen. Så bare sånn, før jeg fortsetter, så bare Sverre Leif kommenterte Kurt, så får jeg kommentere Sverre Leif, sånn at vi kan følge den rekkefølgen, men i hvert fall det du sa i forhold til det med navnet, og den inspirasjonen som vi møter hos apostlene, så kommer på to vers som står rett etter hverandre, som tar med begge deler, både navnet og inspirasjonen. Det er i Apostlenes gjerninger 4, vers 12 og 13, så står det kjente verset, og det er ikke frelse i noen annen, for det finnes ikke noe annet navn under himmelen gitt blant mennesker som vi kan bli frelst ved. Og da de så Peter og Johannes frimodighet og skjønte at de var ulærde lekmenn, undret de seg, og de kjente dem igjen at de hadde vært sammen med Jesus. Og om det kunne vært sånn i løpet av denne her helgen, at vi kan bli inspirert, at folk kan kjenne igjen at du og meg har vært sammen med Jesus. Guds plan, det er altså tema for denne helgen. Og der har vi jo veldig mye i forhold til Guds plan, men kjernen igjen, det er jo evangeliet. Og Guds plan åpenbares i Guds ord, som er et levende ord, som aldri går ut på datoen, selv om mange vil prøve å klippe og lime og ta ut det som ikke passer i vår tid, sant? Passer det moderne mennesket, så er det veldig populært å klippe og lime, sånn at vi kan tilpasse Bibelen vårt liv, og ikke motsatt, at vi tilpasser vårt liv Bibelen. Men Guds plan åpenbares. Et stikkord for det vi skal snakke om nå, denne første samlingen sammen, før bibeltimene og fortsettelsen i morgen. Men Guds plan åpenbares. Og da vet vi hvor Guds plan åpenbares. Og Guds plan, sånn, Gud sin plan. Og da synes jeg også vi kan ta med vers i Jobbs bok, kapittel 42, vers 2, der han bruker også på bakgrunn av sin erfaring i møte med Gud. Så har han opplevd Guds allmakt, så sier han at jeg vet at du kan alt, og at ingen plan er umulig å gjennomføre for deg.
Jeg vet at du kan alt, og at ingen plan umulig å gjennomføre for deg. Det var noe han hadde erfart, og noe han kunne vitne om Gud, som Gud den allmektige. Ingen plan umulig å gjennomføre for deg. For det han er allmektig gjennom prøvelse, gjennom sorg, gjennom jobbsliv, som vi har nedskrevet, sant? Den prøvelsen og kampen han sto i, så fikk han konkludere med det verset i Jobbs bok, kapittel 42, vers 2. Jeg vet at du kan alt, og at ingen plan umulig å gjennomføre for deg. Og litt det at vi har, altså Guds plan, Gud har sin plan på bakgrunn av det at Gud er allmektig. Og jeg synes det er så flott det som vi møter allerede i 1. Mosebok, kapittel 17, der han åpenbarer seg for Abraham som Gud den allmektige. El Shaddai på hebraisk, som flere sikkert kjenner til. El Shaddai, Gud den allmektige. Allerede 1. Mosebok, kapittel 17. Og så vitne resten av Bibelen, også kapitlene før, men resten av Bibelen, vitne om Guds allmakt. Om Gud den allmektige. Og så kan vi bla opp i 2. Mosebok, kapittel 9. Andre Mosebok, kapittel 9, fra vers 13, da er vi midt inne i sant, denne dommen over Egypt, over Egypts gude, som Gud holdt dom. Og det sies det at det var på den tiden, sant, det var mellom 1500 og 2000 egyptiske avgude. Og Gud holder dom gjennom disse her plagene, og i kapittel 9, vers 13, så er vi kommet til den syvende plagen. Vi skal være litt innom her, vi skal begynne litt, og skal vi gå tilbake helt på slutten av denne talen her. Men fra vers 13 så leser vi i Jesu navn. Da sa Herren til Moses, stå tidlig opp i morgen, tre fram for farao og si til ham, så sier Herren, hebreernes Gud, la mitt folk fare så de kan tjene meg. For denne gangen vil jeg sende alle mine plager over deg selv, og dine tjenere og ditt folk, for at du skal kjenne at ingen er som jeg på hele jorden. Jeg hadde rakt ut min hånd, og ville slått deg og ditt folk med pest, så du var blitt utslettet av jorden. Men derfor reiste jeg deg opp, at jeg kunne vise deg min makt, og at mitt navn kunne bli kunngjort over hele jorden. Vi stopper der. Spesielt der vers 16. Der får vi igjen ifra vers kapittel 17, der han, altså kapittel 6 i 2. Mosebok, så sier han til Moses at fram til nå så har jeg enda ikke åpenbart eller kunngjort mitt navn. For fram til nå så har jeg for Abraham og Isak og Jakob åpenbart meg som Gud den allmektige. Men mitt navn var enda ikke gjort kjent for dem. Og det hadde nå Moses fått høre og lært i kapittel 3 i 2. Mosebok om han Gud som sier «Jeg er den jeg er». «Jave», eller «J-H-V-H». «Jeg er den jeg er». Guds navn. Han som er, han som var, han som alltid vil være. Det er vår Gud, det er Abraham, Isaks og Jakobs Gud som også er Gud den allmektige. Og nå var vi vitne til her i denne beretningen, i 2. Mosebok, om en Gud som nettopp har reist opp farao, for at han skulle vise hans sin makt på han, for at Guds navn skulle bli kunngjort over hele jorda. Utrolig, hæ? Og der ser vi, hvis vi bare går litt inn, farao, på den tiden, her er det mye vi kunne knytte opp i forhold til historien og hvordan folk levde på den tiden, hva de trodde på, alt det okkulte, sant? Alle de ritualene som var så mye vondt og galt det ene med det andre. Så det var litt av et religiøst samfunn og et tid og sted også som Israels folk var i på den tiden. Men her var farao, som var på mange måter en mellommann mellom Gud, den egyptiske guden, og
menneske. På mange måter var han ble symbolsk regnet for solguden Ra sin sønn. Symbolsk så var han Guds sønn, altså solguden Ra sin sønn. Det var farao. Og han var sant dyrka, var en konge sant, men ble tilbedt på mange måter folket rundt i soptann. Men nå er det Gud som den allmektige bare sier til Moses, dette skal du nå si til farao. Vi er kommet til den syvende plagen. Nettopp derfor reiste jeg deg opp, for at jeg på deg skulle vise min makt, og at mitt navn skulle bli kunngjort utover hele jorda. Og så vet vi hvordan det gikk, både fra den første til den tiende plagen, der Guds dom falt over Egypt, over de egyptiske gudene, og Gud viste sin allmakt som hvem han var. Og hans sitt navn, Jahve, jeg er den jeg er, det skulle på den måten, på grunn av det han hadde gjort i Egypt, så gikk gjetordet, så gikk ryktene rundt, sikkert både i Egypt og hele verden etter hvert. Frem til vår tid, så kjenner vi Gud som den allmektige gjennom det vitnesbyrdet, på måten han viste sin allmakt over avgudene og over farao og alt avgudsdyrkelse i Egypt. Så ser vi at da ble navnet hans sitt «Jeg er» åpenbart. Han er allmektig. Det er ingen som er i nærheten av å være lik vår Gud. For han er El Shaddai. Han er den allmektige. Så valgte han ut Moses som en redningsmann. Han valgte ut Gud som en, nei, Moses som en redningsmann som skulle føre ut Israelsfolket, Guds folk, ut av slaveriet, fangenskapet i Egypt. Så man hadde altså lang tid i forveien kunngjort at de skulle være fanget sant, 400 år, og så skulle det bli fridd ut. Det han gitt beskjed om, Gud gir beskjed om det som skal skje før det skjer. Så der har vi det profetiske ordet. Men igjen, nå velger han Moses, og gjennom dette her, som vi nå har sett, så blir Guds navn, Jahve, blitt gjort kjent for folk i Egypt, men også så skal det bli kunngjort for hele verden, for hele jorda, på bakgrunn av det han her har gjort. Gud er en Gud som handler. Gud er en Gud som viser sin allmakt, som sin suverenitet, eller sin, i den suverenitet, eller suverene stillingen han har som Gud, som Jahve. Og så tar vi dette med oss inn i evangeliet, Guds plan som åpenbares. Vi har gjennom hele Gamle Testamentet, nå har vi blitt litt kjent med Gud gjennom vitnesbyrd om han som er den allmektige måten han straffer farao og alt av Guds, alle avguder. Igjen som vi vet at det er mye okkult, det er mye åndskrefter rundt. Det var på Israels tid på den tida, og det er mye åndskrefter rundt oss i vår tid. Om vi har andre navn på disse åndskreftene, ene med det andre, så er det en åndskamp vi er en del av. Mye som vil forføre oss, mye som vil dra oss vekk ifra Jesus, vekk ifra Jahve. Så er det så mange krefter, men det, jeg synes det er så flott det som står i Jakob 2,19, at du tror at Gud er en, du gjør vel. Også de onde ånder tror, og de skjelver. Sånn, i måten med hvordan også Jesus, hvordan han besatte, når vi leser om Jesus, når han vandret på denne jord, i møte med en besatte, og onde åndene, sant? Det var på den tiden som nå, besettelse, åpne opp det. Vel, i dag også i Norge, så er det veldig mye alternativt, som har blitt veldig populært, og mange søker inn i det okkulte. Besettelse, ene med det andre, skjer også rundt oss i vårt land. Men de onde åndene skal ikke vi frykte, for de skjelver for han guden vi tror på. Som er Jahve, som er El Shaddai, som er Gud, den allmektige. Men så vet vi det at gjennom dette folket, så er det at hele verdens frelser skal komme. Ikke bare Israels frelser, men hele verdens frelser. Og han viser gjennom det åpenbarte ordet
Fra første Mosebok utover Bibelen, så blir vi mer og mer kjent med Jahve. Hvem han er. Gjennom hans gjerninger, der han viser, både her i Egypt og videre, så viser han hvem han er gjennom sine handlinger, sine gjerninger. Men så ser vi at gjennom profetiene så ble det pekt fram om at det skulle komme en annen. Ikke en Moses. Men det skulle komme en Messias. En Guds salvede som skulle frelse ikke bare Israel, men hele verden. Og da er det, hvis vi går inn i Johannes 8, vers 24. I Johannes er det jo 7 ganger der Jesus bruker navnet. Nettopp navnet «Jeg er». Det Guds navn er det Jesus bruker på seg selv. For det vi ser, sant, at Moses kunne ikke være en verdensfrelser. Gud brukte han. Men det var Gud som straffet, jo holdt dom da i Egypt. Det var Gud som viste sin allmakt. Men så ser vi at det var ikke et menneske som kunne gjøre det som var planen om å frelse verden. Der var det. Jesus bruker navnet «Jeg er» på seg selv. Johannes 8, 30, 24, så sier han det om seg selv. «Jeg er denne erden». Det samme navnet som Moses møtte, eller som Gud møtte Moses med i den brennende tornebusken i 3. kapittel i 2. Mosebok, er det nå som blir uttalt av et menneske på denne jord. Vi ser nå gjennom Guds plan, Guds frelsesplan, at han kunne ikke frelse oss mennesker gjennom noen andre mennesker. Han måtte gjøre det selv. Gud måtte bli et menneske. Jesus, inkarnasjon, sant? 2. Korinther 8, 9, for dere kjenner vår Herre Jesu Kristi nåde, at han for deres skyld ble fattig da han var rik, for at dere ved hans fattigdom skulle bli rike. Der ser vi opphavet til min og din frelse, det at Gud, som er den allmektige, han viser sin allmakt og sin kjærlighet ved at han nå blir et menneske. Han som var rik blir fattig for at vi ved hans fattigdom skal få bli rike ved troa på Jesus Kristus. Og da står det også i 2. Korinterne 5, 21 at han som ikke visste av synd, har Gud gjort til synd for oss, for at vi ham skal bli rettferdige for Gud. Og der har vi budskap om vårt håp. Det står det i Kolosserne 1, 23 at det det håp som evangeliet gir, det uttrykket der, det håp som evangeliet gir, det synes jeg er så fantastisk. I møte med den håpløse tida vi lever i, på mange måter, så har vi i møte med evangeliet et håp som dette gir oss. Og nå ser vi det at på grunn av vår synd, på grunn av vårt opprør, vårt fiendskap mot Gud, vi kunne ikke frelse oss selv. Gud viste sin allmakt. Gud viste hvem han er gjennom hele det gamle testamentet. Han skulle, med det som skjedde i Egypt, gjøre sitt navn til kjenne, så at det navnet skulle bli kunngjort over hele verden. Og nå, flere hundre år etterpå, så er det samme navnet blir uttalt igjen. Men nå av sin sønn Jesus. Det blir en connection her fra det som ble uttalt første gang i den brennende tornebusken, og så i videre når han holdt dom over Egypts folk, sant, og gudene der. Det skjedde for at han sitt navn skulle bli kunngjort. Og nå, de hundre år etterpå, så er det igjen navnet Jahve blir uttalt. Men da er det ikke Moses, det er ikke noen menneske som uttaler det. Da er det Gud selv som har blitt menneske og kommet ned for å nå skal bli gjort til synd for meg og deg. Gud sender sin sønn, som igjen frelsen var forberedt. Vi ser det profetiske budskap gjennom hele det gamle testamentet som peker fram mot den dagen Jesus skulle komme. Galaterne 4, 4. Men da tidens fylde kom, utsendte Gud sin sønn. Da tida var der, så utsendte Gud sin sønn. Det som er vårt håp
til frelse. Ved at han ble et menneske, og så ble han gjort til de og min synd. Det som skilte oss ifra Gud. Det som gjør oss fortjent. Altså vi fortjener en evig fortapelse. En evighet vekke ifra den Gud. Men så er det Guds plan at vi skal få en evighet sammen med han. At vi en dag skal mettes ved synet av hans sønns skikkelse. Den dagen vi går inn i evigheten som vi vet nærmer seg. Men så ser vi at Guds plan åpenbares gjennom ordet og gjennom korset. Det som der skjer. For da er det vi også leser i Romerne 1, 16 og 17. Der dette ordet åpenbares og så dukker opp. Jeg skammer meg ikke ved evangeliet. For det er en Guds kraft til frelse for hver den som tror. Både for jøde først og så for greker. For i det åpenbares Guds rettferdighet av tro til tro, som det står skrevet, den rettferdige av tro skal leve. Der igjen, folkens, har vi summen av vårt håp. Det håp som evangeliet gir. Det er at Gud kan være rettferdig ved å frelse oss ved tro, for det han som ikke visste av synd, har Gud gjort til synd. For meg det. Gud la all verdens synd. Døp han Johannes. Se der Guds lam som bærer bort verdens synd. Jesus kom ned. Javé ble et menneske. Han tok på seg vår synd. Han som ikke visste av synd ble gjort til synd. For at vi han skal bli rettferdige for Gud. Og i det evangeliet så er det Guds, at det åpenbares Guds rettferdighet av tro til tro. Guds plan åpenbares gjennom det frelsesverket som Jesus gjør for oss. Gud hadde en plan ifra evighet av å frelse sånne som du og meg. Ikke på grunn av noe vi har gjort, men på grunn av at Jesus kom og ble behandlet som han var oss. For at vi skal få være i hans sted og bli behandlet som vi er han. Så da er det også det står i Kolosserne 3, så står det et fantastisk vers. Dere er jo døde, og deres liv er skjult med Kristus i Gud. Jesus har blitt nå på grunn av hans rettferdighet. På grunn av at vi skal bli rettferdiggjort, på grunn av troa. Vi skal bli erklært rettferdige, på grunn av noe Jesus har gjort. Han, folkens, han levde det livet du og meg ikke får til å leve. På grunn av at vi er syndere, vi er i vår natur fiende mot Gud. Så kommer Gud selv ned, blir menneske. Gud som sender sin sønn, det kjæreste han har. Og han lever det livet ikke du og meg får til å leve. For det skal bli tilregnet oss. Der har vi Guds nåde, Guds plan. Og så ser vi også ikke nok med det, men at Jesus tar på seg vår synd. Og han blir gjort til vår synd. For at han skal dø for vår synd. For at vi ved troen på han skal bli ikledd Jesus rettferdighet. Og på den måten skal vi bli skjult med Kristus i Gud. Salme 32, vers 7, sier det at du er mitt skjulested. Jesus Kristus er vårt skjulested. Der vi skal få ta vår tilflukt. Der vi skal få ha vårt håp. På grunn av noe han har gjort. Og det var Guds plan fra begynnelsen, fra evigheten, men så lenge vi har tida, sant? Fra 1. Mosebok 1.1, så ser vi at det var Guds plan hele veien mot sånne syndere som oss. Så der ser vi hvem Gud vi har. At det var en som er El Shaddai, en som er allmektig. Ikke bare, selv om han viste ovenfor egypteren, ovenfor folket rundt der, der ryktene gikk om denne Israels Gud som gjorde det han gjorde, som bare gjorde narr, nær sagt, av de egyptiske gudene. Tenk solguden Ra, den 8. plagen der det kom det tette mørket, eller den 9. plagen. Det ble et stummende mørke, det ble helt mørkt i 3 dager. Solguden Ra, hvor ble han av? Det var en gud som var større. Det er en gud som er størst, som viser sin allmakt og gjør sitt navn kjent gjennom
Blant annet det vi så i 2. Mosebok kapittel 9, at han den allmektige. Det var hans makt som skulle bli kunngjort av hans sitt navn. Men, ikke, hør nå, ikke bare ser han El Shaddai, altså Gud den allmektige, til å gjøre dette som ingen andre kunne gjøre i Egypt og hele Gamle Testamentet. Han skapte himmel og jord. Men vet du, at vi har en Gud som er mektig nok til å frelse sånne syndere som er der. Det viser Gud sin allmakt. Ved at han selv, ikke som i Egypt, der han holdt dommen, han selv kom ned og tok straffen. Ser vi hvilken Gud vi har med å gjøre? Ser vi hvilken kjærlighet du gjør med å elske meg? Og da kan vi gå tilbake i 2. Mosebok, kapittel 9, fra verset etter der vi stanset i stad. Andre Mosebok, kapittel 9, og vers, jeg kan ta med vers 16 som en repetisjon, men der er Gud viser sin allmakt, for at hans navn, som i Javé, skulle bli kunngjort, og vi så igjen at det plutselig, noen hundre år etterpå, så kom han ned og selv uttalte det navnet, og så gikk han opp på korset, og så dødde han i midten av ditt sted. Men så står det her, men derfor reiste jeg deg opp, at jeg kunne vise deg min makt, og mitt navn kunne bli kunngjort over hele jorden. Ennå stiller du deg opp mot mitt folk, og vil ikke la dem fare. Se, jeg vil på denne tiden i morgen sende et forferdelig hagelvær, som det aldri har vært maken til i Egypt, fra den dagen det ble til og inntil nå. Så gi nå befaling om å føre i skjul din budskap og alt du har på marken, alt folk og fe som er ute på marken og ikke har kommet seg i hus, på dem skal hagle falle, og de vil dø. De av faraos tjenere som fryktet Herrens ord, berget da sine folk og sin budskap. Men de som ikke aktet på Herrens ord, lot sine folk og sin budskap bli ute på marken. Og her tror jeg dere ser kanskje litt hva som ligger i dette her. For meg et bilde på det vi nettopp har snakket om. Om Guds plan som åpenbares gjennom ord om korset. Ja, det er en dårskap for de som går fortapt, men for oss som blir frelst, så er det en Guds kraft til både frelse, bevarelse og inspirasjon. Men så ser vi nå at Jesus, på grunn av det han hadde gjort, var en frelse som var forberedt av en Gud som er El Shaddai. Så skal vi for å være skjult med Kristus i Gud, og vi kan som salmisten, eller salme 32, vers 7, som David sier at du er mitt skjuleste. Jeg får være skjult i deg, Jesus. Så er jeg berget for evigheten. Men her så er det Moses skal bringe den beskjeden til farao. Om at det var om dommen som kom, om haglet som kom, det står videre at det har aldri vært maken til hagelvær i Egypt som det skjedde på den tiden når Gud holdt om. Men så gir allikevel for egypteren. Legg merke til at Gud kommer med dommen, men så kommer han også med frelsen. Med redninger for disse egypteren. Så sant de trodde Herrens ord. Kom dere i skjul. Kom dere i skjul. De som har kommet seg i skjul og ikke er ute på marka, de skal bli berget. Så ser vi er vitne til at det er de som da frykter Herrens ord, de ble berget. Men de som ikke ga akt på Herrens ord, de ble drept og de ble dømt. Ser vi også et forbilde der, et lite forbilde i forhold til det vi har snakket om, det som er ditt og mitt håp i møte med dommen, i møte med synders lønn som er døden. Det at Jesus Kristus er vårt skjuleste. Vi skal få skjules i han. Fordi han ble straffet i ditt og mitt sted. Så i han har vi fred med Gud. Og i han så er vi fullkomne. Det står i Kolossene 1:22 at for Gud nå så i Jesus, som er vårt skjuleste, så er vi hellige, ulastelige, ustraffelige. Hørte du det? Du som har fått hørt nå det vi har blitt minnet om denne kvelden.
Du som har hørt evangeliet kanskje 18 ganger, som har blitt satt ditt håp til dette budskapet, satt din lit til det, på grunn av at Jahve, som er allmektige, på grunn av at han viser sin allmakt ved å frelse oss, så kan vi bli skjult med Kristus i Gud og i Jesus. Så står vi nå midt i en verden og midt i en tid der det er krig og rykt om krig, det er jordskjelv her og der, sant, overalt, så er det veldig mye som skaper frykt og skaper uro i hele verden. Men i Jesus, vår frelser, vårt håp, så er vi hellige, ulastelige, ustraffelige, og så er vi klar til å en dag skulle mettes ved synet av hans skikkelse den dagen vi kommer hjem. Den dagen vi kommer hjem. Og det håper jeg du har tatt din tilflukt til Jesus, at du har satt ditt håp til han. Det håp som evangeliet gir, det uttrykket vi henter for Kolossene 1.23. Men igjen så er ord om korset, det er en dårskap for de som går fortapt, men for oss som blir frelst, så hør, det er en Guds kraft til frelse. Men igjen, det er derfor vi samles denne helgen. Vi samles om Guds ord for oss å bli bevart, og bli styrket, og bli trøstet, og bli inspirert i vår daglige etterfølelse av vår Herre Jesus Kristus. Han som er Jahve. Han som er jeg er. Han som er alt det vil være. Alt det har vært. Og dette skulle vi stoppe opp for denne her første kvelden, der vi bare retter blikket vårt, som vi skal gjøre de andre samlingene også vi skal ha, men bare retter blikket vårt på Jesus, som er vår frelse. Og jeg synes det er så fantastisk det vi møter i Guds ord, at i dette evangeliet så åpenbares Guds rettferdighet av tro til tro. Kjære Jesus, vi bare er og priser og takker deg for at du er her på dette stedet her. Jeg bare ber om at du, Helligånd, må bare herliggjøre Jesus for oss. At ingenting skal forskille oss ifra deg, Jesus. I dag så er det så mye som vil det. Så mye som prøver å svekke troen vår og tilliten vår til deg, Jesus. Men takk for at du, Gud, du som er den allmektige, som viste det med det du gjorde i Egypt. Du viste det altså som den allmektige ved det du gjorde på Golgata, over den tomme grava. Det er det virkelig vi skal få lov å sette vår tillit til, ta vår tilflukt til. Deg, Jesus, du som vår klippe, du som vår frelser. Og jeg bare ber om at vi må også, som disse her apostlene, Peter og Johannes, når de så frimodigheten og skjønte at de var ulærde lekmenn, så undret folk seg. Og de kjente de igjen at de hadde vært sammen med deg, Jesus. Og jeg bare ber om at det er denne helgen her, at vi må være virkelig sammen med deg, Jesus. Ikke bare denne helgen, men hver dag. Og at du må prege oss, og at du må påvirke oss, Jesus. Og at enda flere mennesker må bli frelst gjennom ord om korset, som vi har blitt minnet om nå, Herre. Og at enda flere i landet vårt kan bli frelst og få et evig håp på grunn av det du har gjort, Jesus. Det ber jeg deg om, Herre. Du ser oss alle sammen. Du ser hvem som trenger hva her. Du ser hvordan vi har det på vandringer og i livet, Herre. Må du bare velsigne, må du styrke og bevare, og gi oss den enkelte det den enkelte trenger. Må du være med oss i samtale. Må du være med oss gjennom alt som skjer denne helgen. Det ber vi om, Herre. Til din ære og pris. I Jesu navn. Amen. Amen.